Ja, nå nærmer det seg sjøsetting her. Nå er det pinet deg like før vi skal ut med få damer på sjøen. Det er første gang på. Nå ligger og venter jeg klar. Så nå er det såpass flo og så god tid og påske, så da passer det fint med å få litt action. Så det er noenlunde. Burde kanskje ha vært tatt litt litt mer, men jeg tok hun så grunnig i fjor at ja, altså båten. Så det må gå bra. Jeg må jo ha flagg med når vi er ut første turen og sjøsetting, så må vi ha flagget, vet du. Men hvor i helsingen har jeg lagt det henne da? Her ligger jo mye bruk som skal i sjøen, så jeg håper du har påskeferie, Hauge, så jeg kan ja, jeg vet altså. Ja, jeg får bare begynne å få ut her nå. Ja, ja, kom her. Ikke flott syn å få deg ut første turen. Ja, det er første året taket i år. Nå endelig. Pleier å være på fjellet på denne tiden her på påske, men nå er påske så sent å passe seg sånn og inn og få båten på sjøen. Det er flotte greier. Dette er god medisin. Ja, det er historisk susøvd det her, for nå ser jeg ut til Nesjan og Brødrene Å. Det er ikke mange dagene siden de leverte sin første Kina-båt der, så det er ny, moderne teknikk mot denne gamle hunden her, og trebåten, og enhesters motor, og da funker det også. Litt nakkevitt, så kan jeg rote flor uten problem. Jeg er nok den som mest lager for en robåt. Jeg liker det enkle, og liker ro og leine. Ro gjerne i flere timer i gangen, altså, og fast om sommeren. Jeg tar båten fra Nuttingnes, nei, fra Eikefjorden og ror ut på hytta på Nuttingnes. Det er liksom det er terapi, og da har jeg god tid. Og min hverdag er ofte sånn at jeg kaver på med mye, og holder på med mye, og det er stort tempo, så da er det god medisin å komme i båten og ta årene fatt og nyte det. Stoppe ned ved, fiske litt, og ja. Ser jeg folk, så ror jeg gjerne inn til deg og prater litt og tar en kopp kaffe og bare leter der siger gårde, så det jeg setter jeg pris på. Da er ikke tiden, betyr det ingenting. Da, ja, det synes jeg er. Det er medisin. For meg i det. Jeg skjønner jo andre også har det på andre måter at de kommer seg ut i båt og reiser et stykke til Kalvåg og sånt. Skjønner jo det. Men for meg holder det lenge å komme bort til boa mi og legge på plass båten og begynne det enkle livet. Så jeg setter pris på. Nei, nå må vi legge til kaj her. Nå ser jeg at nå kommer det faktisk folk fra kirken også. Så det er bra naboer jeg har. Jeg får det åndelig påfyll, og så i dag har det vel vært en, ja, hva var i dag da? Maria Magdalena, var ikke noe der som skulle være i kirka? Fått båten på sjøen, så må vi også sjekke om det er fisk, vet du. Vi kan jo ta oss en liten test og se om det står en sjø rett ut forbi buakanten. For 28 år siden, da fikk jeg en månefisk. Han henger der da, han var jo 30 kilo og hadde forvillet seg inn her da. Så jeg fikk han i et garn da, så det var jo litt spesielt å få en sånn eksotisk fisk.
her inne i en kjorn da, men de slenger det forbi, så det er om å gjøre hver da. Hvorfor trebåt og ikke en stor cruiser eller det? Nei, jeg vet ikke. Det er nok det at det er litt med tiden og interessen. Jeg har vært vant og rott mye når jeg var unge og synes det har vært kjekt. Og ikke hatt den helt store interessen for de større båtene. Selv om at jeg liker å sitte på og være med av og til, selvfølgelig. Men det skal holdes også. Og jeg er med på så mye ellers at dette her enkle passer meg egentlig bedre. Og så nå får bare båten ligge litt her og trotten og gjøre seg klar, og så får vi ta noen turer nå i påsken. Spesielt morgenene er fine å komme seg ut på sjøen og ro noen turer. Det er sjelebot.